Hva i alle dager handler norsk politikk om? Det virker å være bare noe som kruser på overflaten uten at man går i dybden på problemene i forhold til de reelle utfordringene vi har. Det kan være demografiske, det kan være i forhold til energisystemene, det kan være i forhold til den økonomiske bærekraften generelt. Hva gjør moderne teknologi? Hvordan i alle dager skal vi kunne opprettholde velferdsstaten? Disse helt fundamentale og mer langsiktige utfordringene som vi har, de virker det ikke å snakkes særlig om i det politiske miljøet. Og det er noe mediene tillater dem å gjøre. Folk blir i stadig økende grad uinteressert i det som skjer på den politiske debattarenaen. Det regnes som et spill. Vi ønsker at politikerne skal komme fram med hva de har av visjoner. Langsiktig, hva skal det norske samfunnet bli? Vi håper å kunne bidra til at de debattene i større grad kommer på banen.